Guten Tag. Ja, guten Tag. Er du ledig? Ja. Vi tenkte å slå et lite intervju med deg. Ja, så jævlig. Ja. Jeg har hatt noen besøker deg. Nei. Det er jævlig hyggelig. Ja, jeg bare ta av seg. Kom inn. Så, vi alle har jo fått med seg at du blir jo kalt pølse. Så da må vi nesten vite at, hva er ditt favorittpølsemerke? Det er litt spennende. Ja, det vet jeg. Nei, det har jeg ikke peiling på. Du har ikke det, nei. Nei, jeg har ikke noe peiling, egentlig. Nei, jeg vet ikke, faen. Og så ser vi masse som på gulvet. Ja, ja. Det er litt flaut da, men det var, altså, jeg hadde en dame her. Nei, jeg hadde ikke det. Men hvis det eventuelt kommer jeg da. Ja. Det er greit. Ja. Ja, vi skal skaffe det. Ja, det ser jeg gjerne så positivt. Ja. Jeg har han veldig nærme seg av det. Ja. Når du snakker om damer, er det bra nivå på jenter her oppe? Jeg synes det. Det er kanskje ikke det er så veldig mange på din alder, da. Nei, men det gjør ikke noe. Nei, det gjør ikke noe. Nei, da. Nei, altså, ja, jeg synes det er mange søte jenter. Ja. Jeg går jo med solbriller, da, stort sett. Ja. Men det er jo... Det er jo forståelig. Ja. Dere synes det er bra, dere også? Ja, ja, det er supert. Ja, det er det. Ja, ja, det er veldig bra. Nei, ja, bra, ja. Ja. Men... Da hadde du vel egentlig ikke så veldig mye med. Nei, og hadde du forberedt godt, eller? Ja, ganske bra. Ja, ja. Det er jo det må jeg bare si at det er jo av de bedre intervjuene jeg har vært borte i. Ja, det var jo det, ja. Altså, det hadde jo vært ordentlig mer rålighet enn å møtte dere. Ja. Etter et dårlig skirren enn å møte noen journalister. Ja, selvfølgelig, vi er jo... Dere er jo down. The upper class, er det ikke noe man sier? Jo, men hvordan har det gått? Jo, her på Savitskolen? Ja. Jo, det har vært et veldig lærerikt opphold. Syra. Ja, syra. Ja, rett og slett syra. Syra. Ja, du jogget med meg, du jogget du med meg, eller? Hæ? Jeg tok dere igjen. På slutten. Tok oss igjen? Ja, det spurte jeg, tok. Spurte den. Ingen av dere jogget med meg? Nei. Vi hadde vært på en ganske, vi hadde hatt en ganske hard dag før. Vi hadde hatt LQ-intervall og spennst og hurtighet med Ulf Morten, så... Bra. Låren var litt kjørt. Er det større del? Ja. Små større. Ja, det er bra. Jeg kan si det til dere nå på sånn i holdekamera, at jeg er så større at jeg hadde store problemer med å jogge nedover i dag. Ja. Ikke post denne videoen før denne uka er ferdig, men det var faktisk... det var litt flaut. Ja. Men sånn er det. Jeg gruer meg at jeg skal gå ned i trappa, da. Ja, skjønner jeg. Så, ja. Men sånn er det. Sånn er det. Sånn skjer. Ja, ja. Har dere... Er det noe, har du noe å dra på den da? Ja. Jeg synes det er veldig bra at du står for spørsmålene. Det må jeg bare si. Ja, jeg tok. Ja, du tok over. Jeg tok over. Ja, er det seriøst eller? Om det er bra drag? Ja, ja, har du det? Ja, det vil jeg si. Må si det. Hvor kommer du fra? Fra Kristiansand. Det er smooth. Det er bra. Det liker jeg også. Ja. Ja, skiløper fra Kristiansand, ja. Ja, det er ikke bare bra det. Men hvor går du på ski da? Nei, eller, går du... Nei, fytt. Jeg skal på skigymnast da. Hvor da? På Hovden. Åja. Ah, men det er på... Du kan jo gå på Tomstad, kan du ikke? Nei. Jo, du kan. Jo. Ok. Men... Det er ikke så smukt. Hovden er bra. Ja, Hovden... Tror det blir bra. Jeg er helt sikker. Hvor gikk du da, når du var på vår alder? Jeg gikk på Linderud. Helt vanlig idrettslinje i byen. Det var greit. Ja. Og du... Nå bestemte du deg for å satse for fullt. Nå ble det seriøse spørsmål, altså. Nei, jeg vil si etter videregående. Etter videregående, ja. Ja, for da måtte man jo, da måtte jeg enten velge studier eller noe sånt. Så da valgte jeg flyttet til Meråker. Ja. Tok jeg skole der mens jeg satt sånn. Smart. Men også smart, men det var greit. Ja. Etter hvis, når skikarrieren er over da, hva har du tenkt å bruke det? Nei, så blir det kanskje, jeg er jo litt kjipt da, ikke sant? Nei, lærer eller trener, ja. Eller kanskje begge deler. Nå driver jeg og lager mitt eget klesmerke da, skal vi se om jeg har. Og det heter? Det heter Feel Good. Jeg kan ikke få smakebit da. Altså, nå har jeg bare med meg tre prøver her da. Ja, men det er jo tre folk her. Skal vi se. På ekstra. La oss se. Jeg kan få godt. Det er litt spennende å se hva du har i begge nå da. Er det det? Ja. Ja, det er, jeg tror ikke det er så jævlig spennende. Jeg ble bra for Team Rønske altså. Du er ryddig. Ja. Det skal du ha. Nei, det er ikke altså. Det er som oss. Faen da. Så gutter flest. Det går jo sykt dårlig her nå da, med lettinga. Her er en lue. Her er lue. Hvor mye skal du ha for en sånn her da? Feel good, ja. Og her er en lue til. Enda en feel good, ja.
Så vi kommer da med... Dette er det ingen som vet om. Så dette er et medieskuk ut da. Ja. Dette er rått. Sånn er greit. Oi, oi, oi. Nå ringer høna, vet du. Ja, de har... Hei du, jeg snakker med noen journalister, ja. VG. Så jeg ringer deg opp igjen. Det er tre journalister fra VG. Jeg ringer deg opp igjen. Hei. Nei, så det er jo rått, vet du. Ja. Så det blir jo luer, hettegensere og t-skjorter. Men da regner jeg med vi kan bare sende mail og hilse fra de flotte journalistene og få litt rart. Det tror jeg det vi skal ordne. Litt gunstig pris. Og så hvis dere skal liksom gå rundt av med dere, selvfølgelig promotere smooth. Ja, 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 selvfølgelig. Så jeg går, jeg klærer du ganske bra, føler jeg. Du klærer luer bra, så det er jo smooth. Så denne er litt feilprodusert da, det kommer en ny runde nå. Vi har jo ikke så sinnssykt mange prøver ennå. Men den er litt sånn, den er litt stiv, den må jo være smooth å ha på. Den skal jo føles smooth, for å si sånn. Det er jo feel good. Så... Den der ble litt bula-aktig. Den ble litt... Bula? Det vet jeg ikke. Altså, jeg er stive. Vi tenker at den er fila. Den er feel good, ikke fila, det er smooth, ikke jo. Feel good-aktig, jeg vet ikke om den er bula, er det... Det er et særpreg, dette her. Det... Ja, men vi kommer, altså det blir jo... Det blir mye freshe farger. Det er godt. Det liker rosa og... Det er bra. Grønn, da. Grønn, ja. Og blå. Det blir blå, ja. Det blir blå, vet du. Det blir mye smooth. Det kan jeg love dere, jenter. Takk. Jo, tusen takk. Vær så god. Vær så god. Vær så god. Bare hyggelig. Men altså, det er jo bra. Ellers så skal vi se hva her i verden er. Det er jo bra, vi. Litt treningssted, da. Det er smooth. Det er litt så greit. Det er nytt treningstøy. Ellers er det egentlig ikke så jævlig mye spennende. Joko blir sponset av det. Jeg begynner med Joko nå. Det er faktisk fantastisk bra treningstøy. Det er den nye store. Mm-hmm. Det er smooth det. Ja. Folk tenker at Joko, det har jeg ikke hørt om, men prøv Joko. Ja. Ja. Og det er litt artig, nå er den hissig. Oi. Nei da. Ja, men det var... Det var smooth, det. Ja. Litt smooth. Åh, kjør ikke det der, du kan gjøre det. Panda mamma lurte alle. Det er morsomt. Nei, men tror du det blir bra med fylget, det? Ja, det tror jeg. Det ser veldig bra ut. Det ser veldig fresht ut, er det ikke det? Ja, jeg kunne jo vist dere litt på PC-en da, men jeg vet ikke om jeg orker det. Det tar lang tid å starte noe på alt mulig. Ja, en pause. Nei, det gjør det ikke. Men jeg kan jo vise det, jeg har jo noen... Pulse hvor? Hvor er mobilen din? Singeren... Du tror jeg sår overalt, altså. Lomma. Blod overalt i senga da. Det kan jeg jo holde etter... Hva skjedde da? Nei, men det var jo jævlig ordentlig da. Hæ? Det er ikke bare våre. Ja, han var jo. Han var her. Det er akkurat som meg, vet du. Det er helt sykt, ass. Det er jævlig sykt. Ta så... Nei, det her kjenner jeg, vet du. Ja, det er det, ja, det. Ikke nok på det, jenter. iPhone 3G. 3GS. iPhone 3GS. 3G. Samme faen, det, vet du. Nei. Er det ikke samme faen? Nei. Hvorfor ikke? Nei, vet du faen, det. Det er nyre. Ja, hva skal du med nå? Jeg går rundt med sånn mapp og greier, da. Det er helt ybersmud. Jeg tror det skal føles myk og digg. Nei, bare jeg skulle jo det være det, ja. Nå har jeg ikke så jævlig mye her, da. Jeg har bare faktisk lurer, bilder av lurer, da. Vi kom med. Hva er det skilurer også, da? Det var godt. Så nå har jeg jo da... Nei, det blir smooth, dette, skjønner du. Den svarte, den så frisk ut, da. Ja. Så kommer det to forskjellige tjukkelser, da. Det er jo litt viktig, da. Jeg tror du sitter kanskje på en tjukkelser, og du sitter på åkerbriller. Jeg sitter også på briller, ja, altså. Men der ligger den, den er litt tynnere. Jeg satt heldigvis bare på kanten. Det går fett, slapp av. Kan vi prøve den nå, eller? Prøv den. Det kan du prøve. Det er jo...
Nå har ikke jeg noen luekis, men er det fett? Hæ? Det er fett. Det er fett. Vi begynner sånn, da. Det er fett. Skal du lage skilur også, da? Det skal jeg ikke. Nei. Det er så mange som gjør. Fann, den har offers. Ja. Du får prøve alle, da. Den er litt, den er double layer, da. Det er double layer. Det er sånn alpinlue, det her, da. Nesten. Det er kjekk, eller? Ja. Du kler alt du har. Ja, jeg kler alt. Det skal ikke mye til å pynte en rose. Nei, nei. Den er klart svært. Ja. Ja. Den var finest på deg. Ja, den var finest. Men så kjølt sånn da. Hæ? Nei. Ja. Dette ser vi, når kommer dette til produksjon da? Nei, det kan jeg ikke si. Nei. Nei. Enda. Får vel vi en i posten da, håper jeg. Sannsynligvis, det har gjort det vanvittig innsats hvertfall for å få det. Altså, hvis ikke dere får det, så faen, hvem får det da? Nei. Det er ingen lurer på. Jeg tenkte, skal vi ta på meg bukse, så kommer vi ned? Ja, det tror jeg vil gå ut. Ja, det er jo jævlig hyggelig for meg. Ja. Åh, jeg bruker jo truse.